Mitt navn Janne Jeffmann, jeg 33 år fra Larvik, og jeg har nå sittet min første periode i kommunestyret og fylkestinget. Grunnen til jeg begynte å engasjere meg i politikken og valgte Arbeiderpartiet, var fordi at jeg ønsker å jobbe for at alle skal ha like muligheter. Jeg ønsker at alle skal bli hørt, og jeg mener det er viktig å få fram at vi alle er like viktige mursteiner i grunnmuren i samfunnet. En av tingene som jeg engasjerer meg for og har lyst til å fortsette med videre å kjempe for, at vi skal ha en god, offentlig, solid skole der alle skal ha like muligheter til god utdanning, uavhengig økonomi. Og det er også viktig at skolene har et bra mobbesystem og at de jobber for at det skal bli mindre mobbing på skolene. Det er veldig viktig, og en sånn skole ønsker jeg å jobbe for. En ting også som engasjerer meg, er at jeg ønsker å jobbe for å bevare gamle bygninger. Det er jeg veldig opptatt av, for det er en del av vår historie som vi må forvalte videre til videre generasjoner. En ting som jeg også synes er viktig, er å jobbe for de som sliter med fysiske og psykiske problemer. Vi må hjelpe og støtte dem til å få et godt liv som andre, og ikke dømme dem. Det er veldig mange viktige ting som jeg ønsker å jobbe for, og det her er bare noen av de. Så jeg håper du gir meg min stemme, så jeg kan fortsette å jobbe for det som jeg brenner for.